Hallo, nå har jeg tenkt å vise dere hvordan man lager sånn hva heter det da? Lipgloss, eller lipblam eller noe. Ja, i hvert fall sånn lipgloss-aktig greie. Og det du trenger er en liten boks. Det har nettopp vært en lipgloss, eller sånn rosa greier. Men jeg prøvde å få det bort, så det er kanskje fortsatt litt rosa. Men en helt vanlig liten sånn boks. Det her var et palett, men den ble litt ødelagt. Så ja, da bruker jeg bare en som jeg ikke har lyst på, og denne gangen kommer jeg til å bruke, eller jeg har ikke gjort det før, men nå kommer jeg til å bruke den rosa. Og så trenger du vaselin, og jeg har kløvervaselin. Ja, jeg tror kanskje dere vet hvordan det ser ut. Ja. Det, og så trenger du en skje, helt vanlig skje, og så må du greie å skrape bak, sånn. Og så trenger du en sånn, helst en sånn lipgloss-pensel da, som du ikke liker, eller liker ikke helt denne fargen. Jeg liker best denne. Men ja, jeg kommer til å bruke denne. Og da, jeg tar ikke sånn, i en sånn kopp eller noe, for det er søl. Og da bare starter jeg med kløvervaselin. Og jeg bare ha videoen her, skjønner du. Jeg husker ikke hvordan det er. Så tar du vaselin, og så tar du skjeen. Så tar du en veldig stor skjeen og putter den oppi. Nå hadde jeg veldig stor kasse opp der på seg, så jeg må ta litt ekstra. Og forresten så er det veldig bra at du har papir, og nå tenker jeg bare nærmeste, eller ikke nærmeste, men jeg har på bostad, og tenkte jeg bare ta meg litt litt. Så, i hvert fall, tar du ja, og så må du ta til den blir litt sånn full da. Det er jo liksom så lukter på magen da, kan man vel si. Ja, den ene kommer til å komme til å kanskje bli litt lang. Ja, sånn. Cirka. Så man får fått vaselin. Du kan ta litt hvis du vil. I hvert fall. Etter du har gjort det, så skal du finne fram den du ikke bruker. Og så tar du og baksiden her, sånn. Det ser ut. Dere tar den her og bare skraper så mye du vil ha.
Nå skal jeg bare prøve med dette. Ja. Dette. Og da bruker jeg bare siden igjen. Nei. Da bruker jeg rett og slett jeg tror det er nice-bruken der. Jeg er ikke helt sikker, fordi det er liksom det første gangen jeg gjør det. Og så tar jeg på den her, og kjører. Da ser man allerede nå at det blir veldig fin rosa farge. Og så den her har plutselig glitteri da. Så den blir ganske shiny. Det er klart. Etter du har gjort det da, putter du den selvfølgelig tilbake ganske krysset. Og nå trenger du sikkert dopapir, tror jeg. I hvert fall. Nå nå ser det sånn ut. Rosa. Aktig. Nå har jeg rett og slett tenkt til å ta den her hva heter det? Ja, nå ble det ganske stille for meg. Kjøleskapet heter det. Eller jeg tror jeg tar den i fryseren. Ja, fryseren tar jeg den. Og da bare tar jeg den i fryseren i 20-15 minutter. Så må jeg bare titte litt på den og se hvordan det går med den. Og så legger jeg et bilde